Tom, du jo ekspert i forhold til datasikkerhet. Har du ett godt råd til oss på hvordan få til datasikkerhet på en god måte? Da må jeg svare nei. Nei? Det har jeg ikke. Det finnes dessverre ikke ett godt råd som man kan gi som gjør at man sikker. Det finnes faktisk ikke mange gode råd man kan gi for å være sikker, men jeg skal prøve å gi 10 råd, tenkte jeg, på hvordan man kan bli vesentlig sikrere. Ok, da kjører vi topp 10, Toms topp 10 på datasikkerhet. Det skal vi gjøre. Noen av disse rådene kan virke ganske vage. Jeg skulle ønske at jeg kunne gi et helt bestemt råd, at klikk der, så skjer dette. Men disse rådene, hvis man tenker over det, vil gjøre at man blir vesentlig sikrere og unngår de vanligste feilene. Og la oss starte. Først tenker jeg å si, ikke stol på kjente. Og dette rådet har mange sider i seg. Men for det første, hvis vi får e-post, får tekstmeldinger, eller får annen kommunikasjon gjennom for eksempel sosiale medier fra noen vi kjenner, så kan vi ikke umiddelbart stole på at det den personen som har sendt det. Hvis noe viser seg å være litt rart, ikke stemmer, vi kan ikke stole på, vi må sjekke. På den andre siden av dette her, må vi også tenke på, hvis det faktisk en person vi kommuniserer med som vi kjenner, hvordan vet vi at de har samme forhold til datasikkerhet og personvern som det vi selv har? Det kan vi ikke vite. Råd nummer 9. Tenk alltid etter, hvem det som står bak truslene mot meg, og hva det de egentlig vil? Det ikke sikkert at det nødvendigvis disse typiske russiske hackerne som vi alle forbinder med datasikkerhet, som de som har vår største trussel. Kanskje det elever på skolen der man har lærer, kanskje det familie eller venner, vi kan kalle de uvenner, som faktisk ønsker å overvåke oss. Kanskje det noen andre vi kjenner som ønsker å vite noe mer om oss, eller ønsker å gjøre noen, det for dem virker som artige spøker, men som for oss ganske kritisk. Og det veldig viktig å ha fokus på at datasikkerhet gjelder mange forskjellige grupper og mange forskjellige mål, ikke bare de tradisjonelle som blir fremstilt i mediene. Og de tiltakene vi gjør må være forskjellige ettersom hvem som står bak. Råd nummer 8 vil være å aldri noen gang stole fullt og helt på teknologien. Og det sier en nerd som meg, jeg som er med på å lage disse teknologiene, men man vet hvor fort det at noe av det går galt, at de ikke klarer å holde det de lover med hvor sikker noe hvor privat noe er. Og hvis de klarer å gå, eller hvis det går noe galt med tjenestene, data kommer på avveie, så det vi som brukere som blir offer for det. Og derfor må vi aldri produsere eller oppbevare i tjenester data som superkritisk kan komme på avveie. Og da kommer råd nummer 7. Aldri noen gang tro at det veldig lett å avsløre svindler. Det inntrykket kan man veldig ofte få, for når man titter i sin søppel-e-post, så tenker man at det å arve penger fra en onkel i Amerika, eller at vi har vunnet 1 million kroner i et lotteri vi ikke har vært med på, det vel opplagt svindler. Alle de tingene mediene skriver om, opplagte svindler. Men faktisk, det finnes så mange svindler der ute, og så mange problemer og farer, som ekstremt vanskelig å oppdage. Og det de som den største trusselen mot oss, ikke de tingene vi ler av og som vi synes var lett. Og husk også på det vi nevnte innledningsvis om at psykologien i de tilfellene der vi sitter og får disse svindlene, spiller mye inn. Råd nummer 6. Innse at du et mål for dette her. Alt for mange tenker at hvorfor skulle noen være interessert i meg, hvorfor skulle noen angripe meg? Og det kan jo være da personer som faktisk har deg som et mål, de ønsker å vite noe om akkurat deg. Eller så det at de som sender ut massive store bølger med svindler, de jo ikke interessert i hvem de når. Så lenge de har tilgang til en eller annen kontaktinformasjon på deg, e-post, mobilnummer, så du et like godt mål som alle andre. Råd 5 et litt utslitt uttrykk med at det ikke finnes noen gratis lunsj. Dette betyr at det aldri noen ting som så godt som det virker som. Hvis dere for eksempel får en e-post om at du har vunnet en premie, en konkurranse du ikke har vært med på, hva skulle forunledningen for dette være? At det sitter noen på en stor elektronikkbedrift og tenker hvordan i all verden skal vi bli kvitt alle de TV-ene vi har? Vi har så mange TV-er her som vi må bli kvitt, vi bare sender ut disse tilfeldige personer vi har e-postadressen til. Hvis det hadde vært tilfelle, du hadde blitt kjempeglad, kanskje du handler alt du kommer til å handle noen gang i denne butikken, og likevel tjener du ikke inn verdien av den premien. Så for at man skal ha en konkurranse for eksempel, så må det være så mye PR rundt den konkurransen at de tjener inn det premien koster.
Og det må man tenke på, at alltid hvis man får et tilbud om noen ting, hva sitter de som har sendt tilbudet igjen med? Og hvis man ikke klarer å rettferdiggjøre at de skulle sende ut dette her, så er det svært sjelden fordi de er snille og ønsker deg alt godt. Det er fordi at det er en svindel. Råd nummer 4. Forsøk å unngå å bli et mål for svindler. Jeg sa i stad at dette her er jo alltid sånn at du er et mål, du kan være et mål, men du kan gjøre en del for å unngå det. Og det viktigste er, prøv å unngå at svindleren får tak i kontaktinformasjonen din. Og det kan man lett gjøre ved å unngå å være med i konkurranser, nyhetsbrev, og prøve å synliggjøre den informasjonen flest mulig steder. Det å kunne vinne i en konkurranse, sannsynlighet, for det er ganske liten, og er man da villig til å ta risikoen ved å legge en masse personlig informasjon, mot at konkurransen kanskje er en svindel, eller at informasjon blir lekka ut. Det er jo på akkurat samme måte som det er med telefonselgere, at når du først får tak i nummeret ditt, så er du et mål. Og hvis man prøver å unngå å dele nummeret med så veldig mange, så er det mindre sannsynlighet å bli et mål for dette. Råd nummer 3. Ta alltid og gjør Google-søk hvis du er usikker. Får du en e-post, eller kommer inn på en nettside, eller får en beskjed om at noe er galt, eller at du har vunnet noen ting, eller at det er en eller annen premie du skal få, prøv å gjøre Google-søk. Ta litt av teksten, klipp den ut, lim den inn i Google, og se om du får noen treff. De fleste svindler er allerede beskrevet av andre, og hvis du får treff i Google, så vil det jo stå der at dette er en svindel, eller sannsynligvis en svindel. Og hvis det ikke er noe som er spesiallagd bare for deg, så vil jo du kunne avsløre veldig mye ved hjelp av enkle Google-søk. Ta litt tid, men allikevel, det er så nyttig i forhold til å ikke bli lurt. Råd 2. Innse at svindlerne spiller på psykologi. Det er et så viktig poeng å forstå at vi blir så lett lurt når svindlerne benytter disse triggerne. Og det er så fort gjort å sitte og tenke at jeg kommer aldri til å bli lurt når man leser om saker, hører om ting, ser svindler i media. Men akkurat der og da når man sitter, så er det sånn at man fort blir lurt. Man bør faktisk snu det rundt og tenke at hver gang jeg blir redd, føler tidspress, eller blir veldig nysgjerrig på noen ting, så bør vi få grunnholdningen at dette er svindler. For det er det svindlerne spiller så mye på. Råd 1. Altid hvis du får noen ting, les, vent litt randet, tenk deg nøye om, vent litt randet, og så klikker du på det. Hadde alle fulgt dette rådet, ville man hatt så mye færre personer som gikk på svindler. Fordi de fleste, de oppdager jo i ettertid at det har gått på en svindel, at det var dumt å gjøre noen ting. Men hadde de da bare brukt litt lengre tid før de klikker, så hadde de jo klart å oppdage det før skaden har skjedd. Og det er ingenting noen gang som haster så mye at vi må klikke med en gang. Er det et stort problem som har skjedd, for eksempel penger har blitt borte i nettbanken, du vil aldri få en e-post om det. Da vil du blitt ringt i så fall av banken. Er det sånn at du har vunnet noen ting, men du må hente premien innen et par minutter? Veldig lite sannsynlig at en konkurranse er bygd opp på den måten. Så aldri noen gang gjør forhastede ting. Hver gang du føler litt at noe spiller på psykologi og blir stresset og får lyst til å gjøre noe veldig fort, legg det bort og tenk over det. Og da unngår man så mye. Og som et lite bonusråd vil jeg også si, prøv å lære dere litt mer om datasikkerhet. Bare den lille introen vi har vært igjennom nå, gjør at man klarer å avsløre så mange flere svindler. Og det å vite hvilke metoder svindlerne kan bruke, gjør at det er så mye lettere å avsløre. Vet man at det går å sende falsk e-post fra falske avsender, jo da klarer man å avsløre disse tingene. Hvis man ikke vet det, så tar man det helt for gitt at en avsender er den en sier å være. Takk for disse gode rådene, Tom, i forhold til datasikkerhet. Tusen takk. Vær hyggelig. Tom har skrevet bok som heter Datasikkerhet, ikke bli svindlernes neste offer. Og hvis du vil lese mer om datasikkerhet, så anbefaler vi denne boka på den varmeste. Du kan også gå inn på en internettadresse som er datasikkerhetsboka.no og få mer informasjon om den. Takk for oss.